Det som oppdraget mitt her I dag å si noen ganske få ord om oppvekst I allmenn form, noe som kanskje kan problematisere dette begrepet, og peke på noen spørsmålstegn som det kanskje fortjener. Og jeg begynner der hvor Emanuela slapp, og fremmer følgende påstand. Det ikke sant at alt var enklere før. Men det som enkelt, og det som vanskelig, det har forandret seg. Noe var helt sikkert enklere før. Og mye av det som vi oppfatter som problemer, har dukket opp etter hvert, mens andre problemer har løst seg selv. I et ressursfattig samfunn tenker man på mat og utkomme hele tiden. I et overflodssamfunn har andre bekymringer rykket opp på første plass. Grunntema for all oppvekst sosialisering og individualisering. Vi må føye oss I forhold til samfunnets regler og felles interesser, og vi må vite hvem vi Ikke det første uten det andre, ikke det andre uten det første. Der hvor oppvekst bare tilpasning, så vil man snart savne friheten, og der hvor oppvekst uendelige valgmuligheter, så vil man snart savne en orden. I mitt fag så sier vi gjerne at det finnes to former for utopier. Det frihetsutopier og ordensutopier. Og de som lever I en fastbikret orden, de drømmer om frihet. Og de som lever I friheten, de drømmer om en rasjonell orden. Barn vil nok ha regler, blant annet for å lære seg å bli voksne. Men de vil også kunne bryte reglene, for å se hva som da skjer. En oppvekst helt uten regler truer derfor ikke bare sosialiseringen, innpassningen I det sosiale, men også individualiseringen, markeringen av egenvilje. Hvordan I all verden skal jeg kunne markere egenvilje hvis det ikke settes grenser for den? Oppvekst en rent biologisk prosess. For det ikke noe som skjer helt uten barnets medvirkning. Det å legge betingelsene til rette, som det heter, bare halve historien. Den andre halvparten av historien skjer der hvor den enkelte oppdager sin egenvilje og eventuelt greier å plassere den inn I et sosialt mønster, inn I en topografi som balanserer. Oppvekst har jo noe med ikke det å bli stor å gjøre først og fremst, men det har noe med å bli voksen å gjøre. Og mange har vært interessert I selve prosessen, oppveksten som hendelse og dens forskjellige stadier. Men ikke like mange har vært opptatt av målet, eller man sett på målet som så selvsagt, så uproblematisk, at man har glemt å kreve spesifiseringer. Hva vil det si å bli voksen? Når kan man kalle seg et voksen menneske? Hvis vi skal ha noen meninger om oppvekst, så må vi ikke bare ha noen meninger om hva det å bli stor, men vi må ha noen oppfatninger om hva det vil si å være voksen. Dette spørsmålet ikke så abstrakt som det høres ut, fordi vekst og oppvekst ikke noe som gjør seg selv. For å kunne avgjøre om man
lykkes eller ikke lykkes, ja, så må man ha noen tanker om formålet med det hele. Vi lever i en sivilisasjon som stiller strenge krav til oss. Og jeg ser at selve titlen på denne konferansen trekker med seg samfunnsforandringene og spør nettopp hva er det som er viktig i en moderne verden. Vi lever i en sivilisasjon som stiller strenge krav til oss. Riktignok blir vi kontrollert utenfra på mange forskjellige måter, men vi må også kunne kontrollere oss selv. Vi må kunne kontrollere våre affekter og våre bevegelser. Da sivilisasjonsprosessen for alvor strammet sitt grep om den enkelte på 1500-tallet i den tidlig moderne verden, ja, så var selvkontrollen nettopp det springende punktet. For å kunne tilhøre sivilisasjonen i egentlig forstand, så måtte den enkelte lære å respektere skamterskler og pinlighetsterskler, som faktisk ble senket for hver eneste generasjon. Man reagerte med skam og med pinlighet på stadig mindre avvik, stadig mindre overtredelser fra det som var etablert som det normale. Man lærte seg høflighet, og høflighet betyr ikke noe annet enn dette. At man respekterer de skam og pinlighetsterskler som samfunnet har etablert. Man lærte seg høflighet ved å unngå det skambelagte og det pinlige. Veien frem til full deltakelse i sivilisasjonen ble stadig lengre, og sidesporene ble flere, jo mer sammensatt og uoversiktlig samfunnet ble. Skolegang, det var helt til for noen ganske få hundre år siden en relativt enkel og kortvarig sak. Skolegangen ble utvidet i varighet og i kompleksitet, fordi man ikke regnet den enkelte som klar for samfunnet og den voksnes selvstendighet før etter grundige og langvarige forberedelser. Fra en side sett var sivilisasjonens fordringer en tvang. Fra en annen side sett er det nettopp her individualismen dukker opp i historien. Der hvor sivilisasjonen stiller krav til den enkelte, strammer grep omkring den enkelte, slik at han må utvikle manøvreringsmuligheter for å overleve, for å greie seg som den han er. For i utviklingen av den ytre tvangen, til utviklingen av den ytre tvangen, svarte en utvikling av den enkeltes manøvreringsmuligheter. Når pedagogikken på 1600-tallet og 1700-tallet blir til den store sivilisasjonsvitenskapen, ja, så er det nettopp fordi man trengte pedagogisk tenkning for å kunne spesifisere de krav som man stilte til barna for at de skulle bli voksne i et komplekst samfunn. Det er samfunnet som forandrer seg, og så stiller man nye krav til skolegang og til pedagogiske prinsipper. Gjennom pedagogisk tenkning forsøker man å finne ut hva som nå i dette nye samfunnet krevdes av et voksent menneske under moderne livsbetingelser. Og hvordan man i all verden skulle kunne skaffe seg de nødvendige ferdigheter for egen del, meddele det til barna, til elevene, gjennom oppveksten, i skolegang og i oppdragelse. Elementære kroppsfunksjoner og voldelighet ble stilt på sidelinjen.
I den tette sosiale hverdagen I de nye samfunnene. Mens listen over de ferdigheter og kunnskaper som etter hvert ble avkrevd den enkelte, stadig ble lengre. Et myndig menneske var ikke noe man kunne bli. Et voksent menneske var ikke noe man kunne bli uten blod, svette og tårer. Samtidig var selvdisiplin og evnen til utsatt behovstilfredsstillelse en markør for egenviljen, når den spilte på lag med den alminnelige rasjonaliseringen og effektiviseringen av det moderne samfunnet. Man snakket om dannelse av kroppen, av viljen, av karakteren, intellektet og diverse ferdigheter. For man fikk ikke avgangstegn til de voksne samfunn før kravene var oppfylt. Forbrytere og klasseløse individer, de havnet nettopp der hvor de havnet, mente man, fordi de ikke maktet å leve opp til sivilisasjonens fordringer. Slik var samfunnets selvforståelse, slik var de vellykkedes selvforståelse. Den moderne verden var på mange måter en like brutal verden som den førmoderne. Men brutaliteten opererte på nye kriterier og rammet helt andre mangler. Oppdragelsen ble etter hvert, blant mye annet, en nådeløs sorteringsmaskin. Vi postmoderne, vi har vel lagt mye av det moderne disiplineringsregimet bak oss. Sublimeringen langt på vei erstattet av en like tvangspreget desublimering, takket være reklame og kjøpepress. Det ikke så mye vi nekter oss når vi først har lyst på det. Men også den påtvungne desublimeringen kan være en maktteknikk og en hersketeknikk. Personlig må jeg si at jeg misliker at barn I vårt samfunn først og fremst oppdras til å bli konsumenter. Når foreldrenes oppdrageransvar var undergravet etter hvert av ekspertprofesjoner som dere representerer, slik det skjedde I vårt land gjennom hele etterkrigstiden, ja, så lå veien åpen for dem som først og fremst behandlet barna som mulige forbrukere, og som smigret dem med en selvstendighet som de ikke hadde. Kampen mellom foreldrenes autoritet og ekspertenes autoritet I skolegang og barneoppdragelse for lengst avgjort til ekspertenes fordel. Det kan blant annet merke på foreldre som når de snakker om barneoppdragelse hopper ut av hverdagsspråket og inn I de terapeutiske talemåtenes hage. Grunnen til at de terapeutiske talemåtene tvilsomme når de brukes som et slikt tema som barn og oppvekst, at barndommen ikke en sykdomstilstand eller en mangeltilstand. Barn kan være pasienter, det jeg så, men det ikke noe ved deres rolle som barn som gjør dem til pasienter. Pasienter blir de eventuelt fordi de syke, ikke fordi de barn. Oppvekst ikke en prosess hvor barna endelig helbredes fra sin barnaktighet. De ideene vi har om hva det vil si å bli voksen, må ikke føre til at vi betrakter barna som et uferdig råstoff. Særlig når det gjelder formidling av normer, ekspertene kanskje noe mindre egnet enn foreldrene. Mye tyder på at det nettopp formidlingen av normer som blir problematisk
Der hvor eksperter og reklame undergraver foreldrenes selvtillit som oppdragere. Familier er nok for forskjellige til at man kan definere en prinsipiell grense for ekspertintervensjon. I mange tilfeller gjør de som intervenerer i et skakkjørt familieliv en god og helt nødvendig jobb. Men ekspertene snakker bare om funksjoner. De er i alarmberedskap i normaliseringens tjeneste, først og fremst. Og svært sjelden tar de på seg ansvaret for å levere normer åpent og direkte. Det er enklere, og det virker nok kanskje noe mer vitenskapelig og nøytralt, å diskutere kjensgjerninger og funksjonssammenhenger enn å levere normer. Likevel, normer er nødvendige, ikke bare som styringsredskaper, men også ganske særlig som individualiseringsredskaper. Er dere som eksperter like flinke til å se det mulig verdifulle i avvikene, i overskridelsene, som i normaliteten? Tenker vi kanskje for enkelt om det gode liv? Det behøver ikke å være synd på en gutt som heller vil lese bøker enn slåss. Etter hvert vet vi stadig mer om det dysfunksjonelle. Hva vet vi om det funksjonelle? Hva vet vi om grunnene til at de fleste faktisk greier seg bra og skikker seg vel, som det heter? Av en eller annen grunn har det dysfunksjonelle og avvike vært mer interessant for ekspertene enn normaliteten. Nettopp fordi det normale ofte har vært selvsagt og uproblematisk. Å studere avvik regnes gjerne for mer realistisk og for mer virkelighetsnært enn å studere det funksjonelle. Men skjønner vi hvorfor det av og til, og faktisk ikke så sjelden, går bra? I barnelitteraturen har vi de seneste årene sett en ideologisk tendens til å gjøre voksne dumme og etablere barna selv som målestokk for alt som er rettmessig og ønskverdig. Barnebøkene har faktisk vært en betydelig ideologisk kampplass, både for diskusjonen av kjønnsrollemønstre og for en eksponering av sosialrealistisk elendighet. Pappa er voldelig, mamma er full, og bikkja har kreft. Jeg skjønner godt ønsket om at også de lesere skal gjenkjenne sine problemer som ellers sitter isolert med sine bekymringer. Jeg skjønner også at det kan være godt å snakke ut om alt det fæle i verden. Men hvis vi overgir oss til den illusjonen at barn vet best, ja, så overlater vi samtidig barna til seg selv. All oppdragelse, all skolegang krever en idé om hva et voksen menneske skal være. Og statistisk normalitet er en veldig dårlig erstatning for frihet og myndighet. En høne kan bli voksen uten egen medvirkning, men ikke et menneske. Det finnes nemlig gode og dårlige sider både ved normalitet og avvik. Og hvis alt blir et spørsmål om normalisering, så forutsetter vi at barn i oppvekstsituasjonen bare kan knas og eltes og formes utenfra. De av oss som husker hvor spennende det var å bryte regler, og kanskje særlig hvor spennende det var å bryte nyoppdagede regler, hvilken frihetserfaring som lå i overskridelsene, vil også ettersøke individets egenvilje. Uten den kan man sjelden utrette noe som helst. Hvis oppvekst skal bety vekst, må de avgjørende kreftene komme innenfra. Hyppige skilsmisser, nye kjønnsroller, en innovasjonshastighet som ikke gir stor plass til omtanke, kjøpepress, nedbygging av tradisjonelle autoriteter,
Det litt av en orienteringsoppgave nye generasjoner stilles overfor. Her det utfordringer både for kroppen og viljen og karakteren og intellektet og ferdighetene, mens det voksne mennesket utformes. Eller kanskje vi heller skulle si, finner sin form. Jeg har i de seneste årene vært opptatt av en filosofisk retning som ønsker seg en svakere tenkning. Jeg mener at vi alt for lett går løs på virkeligheten som om vi selv var byggmestrene, som om vi selv hadde konstruert. Særlig der hvor man tydelig ser at noe må gjøres, vil den gode viljen bare vanskelig kunne sette grenser for sin geskjeftighet. Vi tenker oss gjerne at innsatsen for å gjennomføre rettmessige korreksjoner aldri kan bli stor nok. Men omsorg helt uten grenser er en svært betydelig affære. Nettopp i forbindelse med oppvekst og oppdragelse kan det være nyttig å være noe mer tilbakeholden. For vi kan aldri forstå gjenstandene for våre inngrep fullstendig. Et annet menneske som en individuell og særegen størrelse kan vi aldri forstå fullstendig. Og barn er jo ikke bare barn som deler av et korreksjonstrengende kollektiv. De er også seg selv. Sosialiseringsinteressen kan nok formulere allmenngyldige sannheter. Men individualiseringsinteressen, som er like legitim og som er like viktig, må føle seg frem med noe større forsiktighet. Det individuelle er aldri så gjennomsiktig som det allmenne. Det normative er aldri så entydig som kjensgjerningen. Og overskridelsen lar seg ikke forutse på samme måte som det normale. Om vi derfor ikke bare er opptatt av de aspektene ved oppveksten som kan telles og måles og veies, men vil forsøke å se samspillet mellom det ytre og det indre hos dem som finner sin form. Og så trenger vi, tror jeg, en noe mer beskjeden tenkning, en litt mer respektfull avstand til dem vi nærmer oss. Vi trenger kanskje også en noe mer tilbakeholden praksis. Jeg har sett på denne konferanseplanen, og beklager at jeg ikke kan følge med på hele konferansen, for her var det mye spennende. Og jeg la også merke til at mange av temaene på konferansen er filosofiske, i den mening at drøftingene kanskje ikke kan eller bør føre til alt for entydige konklusjoner. Tvert imot bør de oppfattes som en del av et refleksjonsarbeid som vi ikke ser noen ende på. De er også filosofiske i den mening at de medtenker normer av forskjellige slag. Tar vi på oss ansvaret for å levere de normene vi faktisk kolporterer? Eller gjemmer vi oss under ekspertens frakk og later som om vi bare diskuterer funksjoner og kjensgjerninger i stedet? Husk i alle fall at jo mindre tilbakeholdende inngrepene er i barnas liv, desto større blir medansvaret for det endelige resultatet. Og helt til slutt, at menneskelivet alltid er et eksperiment hvor ingen, heller ikke barnet selv, noen gang skal få den fulle oversikt over de betingelser som fantes for at eksperimentet skulle lykkes eller mislykkes. For noen ganger går det galt, selv om barnet er begunstiget av alle kjente betingelser. Og andre ganger går det bra, uten at noen i ettertid kunne forstå at det var mulig. Da jeg forberedte dette her, så hadde jeg et bilde av en omsorgssituasjon som jeg synes er så usedvanlig vakker. Det er som barn som går seg vill i et varehus, og som stanser midt på gulvet og skriker
etter en av foreldrene. Og så ser man hvordan alternative bestemødre og bestefedre og mødre og fedre og søsken, hvordan de strømmer til, og hvordan dette skriket fra barnet faktisk rekonstruerer hele de sosiale omgivelsene som barnet mangler. I løpet av et par minutter så er det en bestemor og en bestefar, en mor og en far og en søster og en bror til stede. Jeg synes dette er et fint bilde, jeg vet ikke riktig hva det betyr, men jeg tror det har et eller annet med det å gjøre at når vi snakker om omsorg og oppvekst, snakker vi ikke bare om staten. Vi snakker ikke bare om det offentlige. Vi snakker om samfunnet, om sosiale relasjoner, som det kanskje ikke går an da, å styre med den samme presisjonen som vi styrer våre inngrep, de inngrep vi gjør fra ekspertise og som representanter for en institusjon. Jeg synes det er så fantastisk å tenke på at det skal ikke være et skrik til og et lite barn på midten av et gulv før også de grunnleggende sosiale relasjonene rekonstrueres eller reproduseres på et stort gulv i et varehus. Og de kreftene, de sosiale kreftene, altså ikke bare den institusjonelle omsorgen, de sosiale kreftene, håper jeg dere skjønner at man må støtte, at man må oppmuntre, og at ekspertintervensjonene aldri blir så store, at de aldri blir så avgjørende, at denne frivillige sosiale omsorgen forsvinner.